Resten av ferden uten de store hendelsene, og de kommer til utkanten av skogen, gamle skogen. Og nå jeg egentlig spent på om klarer de, og de begynner jo en slags leiting basert på det de har, den kunnskapen de har. Klarer de å finne en alv? Jeg tror ikke jeg vil gå rett på hovedsetet deres, eller liksom rett på det aller hemmeligste. Det ville vært en veldig høy målverdi, kanskje, det er umulig det. De klarer ikke bare gå og leite og finne det, men klarer de å finne en alv, eller et par alver ute i skogen der? Det har jeg lyst til å finne ut av. Jeg tenker at det kan være en målverdi tre å finne en alv. Det sto jo i boka at de er usynlige når de vil. Kanskje for å få tilgang til på en måte deres dimensjon, så må Sverker og Rolf også åndevandre og på en måte bruke seid for å gå i en tilstand hvor de kan finne alvene, rett og slett. Ja, jeg tror de må gjøre et rituale for å klare å gå inn i den tilstanden hvor de i det hele tatt har muligheten til å finne alvene. Der har vi det. Dette ritualet er målverdi tre. Og dette har jeg jo selvfølgelig veldig lyst til å klare. Dette er viktig for meg som spiller, så nå er jeg da klar til å bruke av vyrd eller tæl eller ressurs for å få det til. Ja, apropos ressurs, jeg har jo egentlig ikke noen relevant ressurs her. Som jeg ser det, solsteinen blir litt farfetched. Kappa, håndøks. Nei, det får gå inn som en D20. Ja, ja, krysser fingrene der, vi får se. Kom igjen. Ja, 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 ja. Suksess på en D20, vet du. Skal ikke kimse av det. Ok, to suksess på terningene. Drar av med en tær til. Da koster den 3. Da er 8 igjen. Sverker og Rolf, de går litt inn i skogen. De gjør da et form for rituale som gjør at de kan ta et steg ut av kroppen sin og åndevandre for å finne noen alver. Så alt av lys rundt dem fra deres perspektiv blir litt sånn opphøya. Jeg ser for meg at for dem nå så ser denne gamle skogen litt ut som avatarskogen. At ting lyser og blinker litt ekstra og har på en måte noe sånn ekstra essens ved seg. Men det betyr fortsatt ikke at det ikke er farlig eller at de fortsatt kan dø i sine fysiske kropper, for å si det sånn. Sniker seg litt rundt, og etter hvert så ser de en... Først så hører de det, og så ser de det. Det er en alveskikkelse. Det er en skikkelse på størrelse med overkroppen deres. Vinger, gjennomsiktige vinger. Og den har på seg rustning av noe slag. En sånn lærrustning og et lite spyd av tre. Så dette er en speideralv, altså en vakt som speider etter fiender. Sverker og Rolf, de har gjemt seg og posisjonert seg bak et tre, og de prøver da å overfalle denne alven, siden den flyr ganske lavt langs bakken. De vet ikke helt hvordan den responderer på magi, så dette overfallet vil skje fysisk. Sverker snur øksa si og gjør klar til å slå den med baksiden av øksa. Skal vi se om han får det til. Dette er Jeg vil si det er vanskelig da. Målverdi 4. Jeg spiller meg ikke selv gå nå, men ja, la gå. Kjør da! Trenger 3 til. Det blir vyrd det altså. Jeg brenner altså av livsårene mine mot å kunne trille om terningene mine uten suksess på nytt. Så at jeg først trekker av 1d6 år av livet mitt. 5, fuck. Dritt. Det er artig da. 9 minus 5 er 54. Jeg er 35, så jeg har noen år på meg nå. Så da kan jeg da trille de to d8-ene på nytt. Og så bruker jeg navnet mitt. Mitt navn er Sverker Njordsson, og du skal falle for min hånd! Ok, og så smeller han øksa si. Yes! Der fikk jeg den suksessen. Så da har jeg 2 suksesser, og jeg trenger 2 til. Så da er 1 fra tæl, 4, og så får håndøksa lide et ressursnivå. Så skal jeg da indirekte 3
skjebnepoeng. Den går fra T8 til T10. Og det vi ser da, det at det baksiden av denne øksen på en måte splindrer, men med en sånn magisk gnist da, i det han slår gjennom alven. Alven har på en måte en sånn magisk skjold rundt seg, men fordi Sverker i denne åndetilstanden, Sverker og Rolf, så bryter øksa rett og slett gjennom dette magiske skjoldet, og det blir litt sånn som når man slår en flue med en fluesmekker. Det blir ganske kontant, og denne stakkars tingelingen smeller ned i bakken. Boom! Alven blir ikke helt slått i svime, men helt satt ut, og begynner, så kommer sånn sakte, men sikkert til seg selv, og våkner da til å være bunnet, og se disse to menneskeskikkelsene over seg, og alven blir da redd. Gjør meg selv de fire skjebnepoeng for navnet, bruker de på melet mitt her. Og det selvfølgelig taktisk, fordi nå skal jeg prøve å skremme denne alven til å gi meg planene deres. Han ærlig og sier alt han tenker rett ut. Hopp, tikker av for den. Det gir meg 5 poeng. Det vi får opp et bilde av da, det litt sånn fra siden, som i en sånn tegneseriestripe, hvor du ser en liten stakkars alveskikkelse som ligger nede, og en illsint fyr fra siden med svært gap og spytte fråder ut av munnen. Og Rolf litt sånn på siden som ser opp på Sverker med store øyne. Og det Sverker vil ha, det hva mesterplanen deres? Hva de vil? Og da tror jeg at jeg vil spørre nornene om hvor vanskelig det er. Jeg vil si at det en håpløs posisjon, så det aller vanskeligste utgangspunktet. Men nornene kan jo være morsomme de. 34. Ok, målverdi 3. Så får vi se hvorvidt jeg klarer å skrike hemmelighetene ut av denne alven. Det det. T6 Merle har ingen spesielle prateferdigheter, men jeg bruker håndøksa, truer med den da, og sier at hvis ikke du forteller meg hemmeligheten, så kommer jeg til å drepe deg. Så den ressursen forsterker absolutt budskapet. En suksess. Ja, nei, jeg brenner øksa mi helt ut ennå. Går ned til 10-12, og så til T20. Fordi jeg vil ha disse suksessene. I det vi da ser at Sverker står og truer denne alven, så fokuserer kamera inn på øksa, at den fikk et mye større trøkk enn det vi egentlig trodde. Når han først slo alven, så sprakk egentlig øksehodet fullstendig opp, og den nærmest ubrukelig. Ikke noe mer verdt enn en pinne, holdt jeg på å si. Men det nok det til å skremme alven, og alven avslører følgende. Femten overfaller en fiende med magi. No shit. Det var på en måte det vi hadde etablert fra før, da. Men det som interessant med formuleringen at overfaller en fiende med magi, altså at de har en etablert fiende, eller en definert fiende, og det noe volvende, da. Så han sier at de har en plan om å vi bare sier det sånn, utrydde alle volver, slik at de kan leve i fred. Det enkelte volver der ute som bidrar, ja, det enkelte volver som i senere tid har ledet an i sånne alvejaktgrupper, hvor volvene har kjørt ritualer som gjør at disse heksejegerne eller alvejegerne har kunnet se dem, og så har alvene da blitt jakta og tatt for deres magiske egenskaper, at de vingene deres, dette magiske skjoldet, det noen som vil ha magien deres og kreftene deres og bruke til et større og ondere formål. Så det alvene, ja, de har drept kona til Sverker og flere andre volver, og at det har vært en del skalle sivile dødsfall av den grunn, men den
det i en desperat selvforsvarskrig, da de ikke ser noen annen utvei. Og hva tenker da Sverker om det? Ok. Nå står jeg overfor et dilemma. Enten så kan, kan det rakne for Sverker at han klikker på alven, dreper han, og at neste måte, del av fortellingen vil handle om hevn mot alvene. Den andre, det at han utviser forståelse for alvene, at han forstår at de i en presset situasjon, tilgir dem og tar parti. Og det skal terningene få lov til å håndtere. Sverker har T6 mæle, og mæle det handler om følelsesmessig kontroll. Så jeg skal trille en trille mæleterning. Hvis jeg får 1-3, det vil si det som bra, en suksess, så vil Sverker tilgi alvene. Hvis han får 4-6, så rakner det for han. Han kommer til å myrde denne alven som ligger på bakken i kaldt blod, og neste del av fortellingen vil handle om hevnen mot alvene. Episodens siste terningkast, tilgivelse eller vrede. Det aller laveste på terningen, det blir vrede. Alven forklarer situasjonen sin. Sverker skriker ut og stabber den alven da med restene av øksa, som nå en slags pinne, en slags spyd. Og det der det går til svart. Og vi vet at Sverker nå går inn i et blodig hevnmodus mot alvene for å få bukt med deres ondskap. De drepte jo kona hans og familien. Ok, det var det, folkens. Heftig opplegg. Da ses vi neste gang. Episode 4. Farvel. Skriftrull ledet sveit mot nord. Strid mot troll. Blodrød jord. Flygende vokter tvunget til tale. Vrede i skog. Alvebane.